knall og fall i dag. VM-finalen den glapp for Lotta Udnesveng etter en kollisjon med tvillingsøster Tiril. Og etter hendelsen så truet Lotta tvillingsøsteren med bank, rett og slett i pressesonen. En skuffet Lotta tar med seg skiene og passerer sin tvillingsøster i målområdet. De veksler hverken ord eller blikk. Du tørte ikke å se på meg en gang jeg kom i mål. Lotta hadde røket ut etter krasjen med Tiril. Jeg har en tvillingsøster som er en litt idiot av og til, men vi kom litt for tett på hverandre i svingen. Og det burde vært unngått, det er det ikke noe tvil om. Og så går de inn i hverandre! Ja, tvillingene går inn i hverandre! Det skal jo ikke skje i VM! Dessverre, dessverre! Nei, hun gikk for tett på meg i svingen. Jeg hadde innersving, og jeg hadde egentlig ikke noe, kunne ikke gått noe tettere på de mønepannene, så hun blir jo litt ivrig der og skal gå forbi meg, og da tråkker jeg på stava og skia mine. Og jeg er vel så vidt at jeg ikke drar med meg hun også, når jeg velter på ræva der. Nei, det er dritskipt, og det er best for tidlig at hun går fort i finalen, så ikke så skal jeg banke opp. Hun skal få høre det det skal da, men jeg skal vente til etter hun har gått finalen. Og i finalen ble søsteren Tiril nummer 6 og sist i mål. Gruer du til å møte søsteren din nå? Jeg møtte så vidt. Altså. Når du først skal ødelegge for meg, så kan du i hvert fall gjøre det litt bra i finalen. Da. Men jeg tror ikke hun hadde kommet seg videre fra semien uansett, så vi er nok venner om et kvarter slik. Ja, vi er venner om et kvarter, ble det sagt. Nå har det gått noen timer. Er dere venner, Tiril? Nei. Ikke helt ennå. Det kvarteret tok litt lengre tid. Men det går seg til. For hva i all verden har skjedd her, Lotta? Nei, Tiril ødelegger for meg i dag, og da tenkte jeg at fikk ikke tatt henne i sporet, så da måtte jeg finne andre måter å gjøre det på. Så det ble en skikkelig bra vei, rett og slett? Ja, det ble jo det. Jeg synes ikke jeg fortjente den, men Lotta kommer litt dårlig ut av det her, spør du meg. Jeg har sett klipp i reprise, og jeg ville gjort det samme igjen, ja. Ja, men Lotta, det er det jo en del som lurer på her. Altså, du skilder på søstre din, men var det egentlig din feil? Det var hennes stav som gjorde at jeg trynet, så jeg klarer ikke helt å si at det er min feil. Men det er klart at jeg blir kanskje litt irritert og litt sur, men sånn er det. Det blir hett der i VM, og man går en sprint og tryner, da blir man irritert uansett, og man liker å finne noen å skylde på, og når det er Tiril, så er det ikke så veldig vanskelig å legge skylda på hun. Hva du synes du om å få skylda og en blåveis? Ja, det er litt tøft, synes jeg, men jeg skal ta den altså, for min del, så jeg slo av i dag, og det er det viktigste. Så at hun vant slåsskampen, den skal hun få lov å få. Men er dette her ofte sånn som det mellom dere, at det slår gnister? Ja, det gnistrer som bål her omtrent hver dag. Men jeg tror kanskje utad så ser det ut som at vi er nesten krangler og er uvenner, men men det er vel bare at takhøyden er ikke eksisterende. Den er så høy at vi kan si hva vi vil til hverandre og slå så hardt vi kan, men når vi våkner i morgen så tror jeg vi er blid igjen. Du, da gleder vi oss over det. Lykke til videre begge to. Ja. Takk, holdt jeg på å si.